Constanze er 6 år. Hun bor på en øy i et hus med en have, sammen med mammaen og pappaen sin og 6 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. Nå er det jul. I juletiden er det mange forberedelser som skal til. Og det er gøy å gjøre ting sammen. Constanze, broren Toralf, lillesøster Evelina og venninnen Elise er i full gang med julepynten. Constanze og de andre barna skal ned til låven med julegrøten til nissen. Nissen bor inne i høyet. På låven sitter nissen med sin julegrøt. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøt, det vil han gjerne ha. Men rundt det reiser alle de små råd. Etterpå får ponniene Tobias og Sofie spise opp resten. Like i nærheten har de funnet et fint juletre. Constanze går helt til kirka for å finne en julepresang til mammaen sin. Hallo. Hallo, er det deg, Constanze? Kan du kjøpe julegaver? Det skal jeg også. Hun vil så gjerne finne en fin presang. Og lys på alt sammen. Min første husdyrbok, den vil passe. For på gården der hun bor, er det mange forskjellige dyr. Skal det være julepresang? Hvem skal den gjøre til? Mamma som skal få det.
Inne på et rom ligger alle julepresangene. Konstanse klarer nesten ikke å vente til julaften. Å gå julebukk er noe man egentlig gjør etter julaften. Men Konstanse, Toralf, Evelina og Elise har så lyst på julegodter. Og siden mamma er så snill, får de lov å gå en liten tur til bestefar i dag. Bjelleklang, bjelleklang over skog og hei. Hør på bjellesmøn, preklang, når bakken drar sin vei. Fikk jeg røve nå? Ha det! Ha det! Treet må pyntes. Det er siste kvelden før julaften. Da er alle samlet. Konstanse har en stor familie. De er 7 barn, og i maven til mamma venter enda en bror eller søster på å komme til verden.